Og det rosa der, vet du hva? Hva dere styrer med? Oh my god! Ja, hva så søt! Jeg lurer litt på hva denne her egentlig gjør. Men jeg har egentlig ikke lyst til å... Gi deg sånn masse for å få 8 haner. Nei, ok. Her er egentlig et veldig søtt spill. Sånn foruten den der svarte, skumle skapningene, men det er noe sånn. Det går fint. Ok, jeg tør ikke å gå ned hit. Det begynner å bli natt. Jeg bør egentlig fare hjem. Jeg har tydeligvis også fanget masse slimes. Jeg trodde sikkert jeg var på god frukt. Hvorfor har det begynt å lys inni dem? Ok, tror du ikke de vil ha på frukt? Jeg tror de kan gjøre hva som helst. Men det ser ikke ut som de er sulten. Og det er jo greit. Er dere sulten, tror jeg? Sorry, Hanna. At de har spist, men kanskje de vil ha blått? Ikke det engang. Kanskje han ikke er sol. Se på dem her! De er rampet. Rett og slett. Oi, jeg tror det rømte en til nå. Det var ikke mye skyld. Det er ei høna igjen her. De skal bare få lov til å beholde det de har. Kan gå opp og se på. Du, driver du å spise de gulrøttene? Mhm. Gjør faktisk det der, rampen. Men jeg får jo faktisk plårtskålen da, så... Jeg vet ikke, er det greit? Sier det greit. Om, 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 om. Oh my god! Dem... Oh my god, ikke hopp inn til dem da. Ikke dere sikkert opp i etten eller noe? Ok, det var veldig mange på tur nå, tenkte jeg å si. Sånn. Har dere omplått? Mhm. Sånn. Jeg trenger en plort. For en av dere har ikke spist, ser det ut som. Derfor lar jeg en ligge. Tilfelle dere trenger den. Thank you.
tror de rosa må ta, ha et taco. Og nå har jeg ikke helt råd til det ennå. Kanskje med det blå på våpen. Au, au! What? Åja, det var den andre porten. Men en av dem har ikke spist. Det er jo krise. Det er krise! Ok, det går. Det ser mest ut som at de har løst ut herifra, egentlig. Men det er noe sånn. Music box? Oh my god. Stilig. Men jeg tror vi gjør sånn til å begynne med. Jeg tror det er en god idé. Dere plager meg. Firkant av jordbær. Som vekst i et tre. Men jeg liker det. Hvorfor ikke? Vær så god! Nei. Er det noen av dere som ikke har spist? Nei, jeg kan ikke. Er dere her da? Au! Au! Haha. Lurer meg unna. Sånn! Oh my god. Så vi har 16 rosa plorta. Så egentlig så kunne vi ha skaffet oss 6. Nei, ikke plorta, men slimes, mener jeg. Så vi har skaffet oss... Vent, var det 16, eller? Jo, det var 16, jeg sa. Så 4. Vi trenger 4 rosa til. For da har vi akkurat 20. Og det er jo ganske greit. 1. 2. 3. 4. Hurra! Jeg hørte en lyd. Men jeg tror det bare var en rosa slime som begynte å eksistere. Sånn. Sånn, de nye må få mat. Takk, hei. Det er en som ikke har spist. Det ser litt ut som de har blod ifra munnen, tror jeg, når de er sulten. Kanskje det er bare en teori jeg har. For den ser sulten ut. Nå vet jeg ikke helt. Ok. Hvorfor? Han står oppe hvor han gjør. Så søtt. Det ser ut som en grotte. 1500. Ok. For da, jeg tror de her, de må ha det mørkt for å kunne være. Og da bør vi egentlig, ja, vi bør spare dem til grotta, bra. Og slett. Men, vi kan jo få tak i flere til den gang. Sånn. Hurra! Nei, gullerøtter. Kjedelig. Åh, der er enda en sånn blå ting. Ok, den ble blå så veldig lenge. Vi ser om vi klarer å få tak i en sånn blå før den blir rosa. Oho! Vent da. Ok.
de trenger å vente på. Oi, jeg fikk vest en rosa slime. Med meg. Den var jo så søt. Oi. Jeg vet ikke, er det slemt å... Oi. Jeg skjøt dem helt der oppe. Jeg tenkte å si, er det slemt å skyte dem i havet? Det er kanskje litt slemt. Så søt. Jeg tror jeg dør. Oi. Oi. Tror hvor langt bort det er gjennom her vi kan fære, egentlig. Så vi færer på en oppdagelsesferd. Oh my god. Vi ser, for nå har vi funnet rosa, vi har tabby. Oh, wow, det var mye frukt som var. Nei! Fy! Slam! Jeg tror det der blir vel åpnet etter hvert. Nå skal det utvikle seg. Kan jeg hoppe? Så tabby. Oh. Jordbær. Jeg vet ikke om jeg bør være redd. Det ser ut som det er stengt popper. Vi får se om det står noe. Slime key. Jeg vil ikke hoppe ned det her. Det var ikke helt det jeg prøvde. Eller, hva for så vidt det jeg prøvde på gjør man ikke helt på den måten. Vi går tilbake. Oh my god. Nei!